Velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Pia. Jeg er Guro. Og i dag så skal vi åpne Tokyo Treat. Det her er juni-esken, så da bare setter vi i gang. Vi er tilbake til å gjøre det sånn som vi pleier, med at vi åpner mens vi syns på kamera. Det kan hende vi bytter litt på og varierer litt. Men i hvert fall, i den videoen her så skal vi nå åpne esken og vise dere hva vi får, og så blir det en annen video der vi smaker på det. Vi har heftet som vanlig, og så har vi da innholdet. Jeg begynner med det største. Shimi Coco Corn. Det virker lovende. For å være helt ærlig, så vet jeg ikke om det her er sånn frokostblanding, eller om det er liksom chips, men... Jeg tror ikke det er frokostblanding, da. Nei, jeg fikk bare på følelsen av det. Det ser ut som det er sombreros, bare at det er i stjerneform, liksom. Så har vi den her. Det er KitKat. Det tror jeg så bildet av på Instagram. Ja. Det ser ut som det er vanlig KitKat, bare at det er mørk sjokolade. Ja, det er da KitKat, bare at det er mørk sjokolade rundt i stedet for den vanlige melkesjokoladen. Jeg er jo ikke så veldig glad i mørk sjokolade, men hvis det er på en måte det som er problemet her, så er vi jo ganske heldige. Jeg fant noe som ser ut som klistermerker og blyanter. Jeg regner med at når man åpner de her, så er det sjokolade inni. Skal vi se. Men... det er Fujiya. Jeg sier ikke det riktig, da. Chocolate pencils, så det er sjokoladeblyanter. Ja. Så det går jo moro. I'm excited! Det her er... jeg vet ikke, det står jo bare... men det er bruspulver, og så er det sånn kjærlighet oppi. Og det synes jeg er godt. Og hvis det er sånn kjempesurt, så er det enda bedre. Så den her gleder jeg meg veldig til å smake på. Aha, cute! Let's sing a song! Hvilken sang var det? Altså, ikke let. Let's sing a song. Det er den fra Singing in the Rain. Men han sier jo ikke let's sing a song, men det er I'll sing you a song. Nei, det er You came along something. Er det ingenting med song? Maybe sing a song? I don't know. Det er lenge siden jeg har sett den. Det her ser ut som kan være litt sånn love heart type godteri, bare at det er liksom mye mindre biter, og det står ikke ting på dem. Det der Ramune, har vi ikke hatt det før? Jo, det var en brus eller noe sånt, det. Ja. Så, men det her er sikkert ikke vondt, det heller. Neste er en sånn remse. Det er tre forskjellige pakker. Det her er også sånn Ramune candy type ting. Tydeligvis de her skummer når vi spiser på det. Så jeg gleder meg veldig til å prøve den her. Siste tingen i esken skjønner jeg ikke poenget med, folkens. Det er alt for mye papper i hvert fall. Det er en blekksprut på den. Ja, og så er det tynne, tynne strimler. Jeg skjønner ikke hva det her er. Nei, er det blekksprut? Ja. Nei! Det står squid snack, så det er jo blekksprut. Så det er blekksprut. Og yay! Hva er det her for noe crap? jeg gleder meg til å smake på den. For jeg gjør ikke det. Nei. Men jeg må si at det her er den beste esken på lenge. Ja, det er den morsomste esken, liksom. Ja, hvis du ser bort ifra blekkspruten, så er det her den beste esken vi har fått på lenge, og jeg gleder meg masse til å smake på det. Ok. Tusen takk for at dere så på. Husk å trykke liker hvis dere liker de videoene her. Abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer. Vi legger ut to videoer hver eneste dag. Det er en hovedvideo og en vlogg. Igjen, takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!